Hei du! I dag er det tirsdag, og jeg er i showrommet mitt kun ut lørdag. Jeg har hatt et showrom her i Ås i 2 år, og nå går det mot slutten. Og det er en ny epoke som skal starte. Jeg satser stort på nettet, på nettbutikken. Og enda dypere inn i sosiale medier. Og jeg har jo tro på det at nettet er der vi kommer til å handle. Det alle sier jo det, og jeg har også tro på det. Og jeg har også tro på at det går an å bygge ordentlig tillit på samme måte som når du går inn i en butikk. I hvert fall det jeg tenker å prøve. Og da tenker jeg litt at jeg skal spørre deg om noen spørsmål som jeg lurer på om du kan svare på for å hjelpe meg litt her. Hva, hvis du handler smykke på nett, hva er det som er viktig for deg? Er det pris? Er det bilder? Er det trygghet? Må du stole på den butikken du handler fra? At den er tillitsvekkende? Er det noe annet som du synes mangler når du skal kjøpe ting? Det gjelder også klær også. Jeg vet at klær har også en veldig stor returandel. Ikke sant? Men størrelser er vanskelig. Jeg tenker også smykker og ringer og sånn spesielt, da så kan det sikkert være litt vanskelig. Jeg har ikke veldig store returer på det jeg selger på nett. Så jeg håper jeg treffer litt og prøver å forklare mest mulig hvordan smykkene ser ut. Men kanskje du har sett i en fysisk butikk før du handler på nett? Er det viktig for deg? Jeg blir superglad hvis noen kan skrive under her, eller send meg en PM hvis du ikke har lyst til å kommentere i kommentarfeltet. Så gir du meg noen nye spor videre på veien. Ha en fin tirsdag. Kom innom meg i Ås i Morveien 5 nå denne uka her, hvis du har lyst til det. Eller så ses vi til neste år. Jeg starter året med å rigge i stand et lite showroom i Oslo til forhandlere. Så hvis du har en butikk og har lyst til å ta en titt på de nye kolleksjonene, og det kommer masse nytt og spennende, jeg gleder meg til å vise dere det. Og i alle prisklasser. Så det blir også veldig spennende, og det er gøy å jobbe med det. Og så blir det jo nettbutikken da. Så svar gjerne på, her sitter jeg med en syl. Jeg skal ikke stikke noen med den. Jeg driver og utvider noe småtteri her. Så send meg en melding eller en PM.